cho nó đẹp lắm. Đại bỏ đây là bộ hai em mới có ra sân đây là đại bỏ đuôi xích cái sân ra đẹp lắm này. Và ở đây là các cái bay sớm vào rồi đó. Mà sẽ đây là các cái bỏ đi bộ đó. Tại đây thêm cái năm đẹp lắm đây. Ôi, đó là chắc là xì cái bộ đi. Xì cái bộ đó. Thank you.
Stensrud på en annen dag. Thank you.
seg for sånn, og skal ikke være noen problemer det der nå. Men Erisberg kommer fort da, og han har fått en fart der igjen. Ja, men nå legger seg bak, det er fortsatt. Den er jo gøy, og han har fått skott igjen. Det er jo sånn, sånn. Vi ser hvem går inn og går på det.
det like grønne nå, Søstein. Det en myking som var oppgående akkurat. Får du med deg Beisjebrenne? Nei, det gjør du ikke. Det like grønne på tre. Beisjebrenne i trafikk med sin Åsesta. Så det like grønne nå. Åsesta er slått gjennom her. Det skal være tur. Thank you.
gjør du, Henning Maribo, altså. Ja, er det god i den
Ja, forstått han, jeg så bare det står der. Morten Rønning, Kjetil Finstad, Glenn Haug. Må ikke skryte så med dem da. Dere vet vel svaret her også. N går ned i B, og så blir det da sporene på resten av dere da. Sporparikken. Er det ingen som har lyst til å være ned i B da, så jeg får være her. Ja, men du kjører det opp uansett da. Ikke den som får B og blir jævlig fyrt. Gå hver for selv, det er så kjedelig, og... Må bare få skrive opp, da. Nei, vi må få skrive det opp. Men her er det 5 billetter med A, og så står det et tall bak på hvilket valg dere har i A-finalen, og så er det 1 med B. Ok? Det er den som ikke får lapp. Problemet går med 6 i A. Egentlig så bare delte en quick lunch, den som ikke får plata, men... Jeg håper på banketten blir bra igjen! Ikke det er mat som hører dere lenger. Ariel, hvis du går i B mot her, så alt er neste år. Ja. Si ingenting. Husj! Jeg sier ingenting. Nå må jeg ikke si hva dere har før å flytte bort her. Nei! Drømme i rolig. Ja. Ja, må det bli. Det er ikke mulig. Hva? Fikk du B, Finta? Ja. Fikk du B, Finta? Du hadde B? Moro kjører bil, Kjetil. Ja. Blir hit selv, da. Ja, nå. Ja, A4. Imponert, jeg. Hva står det? Det er genom. Det er genom. En trønder blir helt ikke fløyden. Nei, her er bra. På banketten kan en trønder bli fløyden. Nei, vi roder, vi vet du, til karsttrekking og sånn, så tror jeg det skal gå bra. Det kan bli nok, da. Nei, seriøst, vi vet. Jeg har sett noen trøndere som har fått nok. Ja, men nordtrønder her, og de må være inne hos sørtrøndere, så det er det kan bli. Da du flytter vi ikke. Da har vi snart takk for finale. Yes. Råttips? Nei, faktisk ikke. Jeg tippet at jeg skulle ha med 4 kobler og 2 sabba, men jeg tok feil. Okay.
den på inner der da. Alisson opp på trea med Jørn Grinde. Ja, det var fortfarande en liten katt där grillen och lite vann. Vi ska se här. Mm-hmm.
var mörk. Du får det ikke. Vi kan lade seg et par momenter til det som har brent seg av Marius Kassa. Vi kjører B-finale. Ja, her er det en finsa. Det finsa som går i følge. Så det Marius som vinner av de andre gårdene. Det Marius som kommer på banen. Marius som går bak finsa med Britte som bytter. Det Britte som går med andre. Det samme med Margo. Kassa fort opp på trea. Da har vi vært inn på en fjerde her da. Men det Finstad, det favoritter i føringen fra Kjetil Finstad. Og vi skal bare ta fast av Solberg. Det en kommentarer som er
sätter sig och ner på sätter. Där fortsatt Peter Lajo får han med den här och lasser ut. Thank you.